Ja. Och för ett team. Här, vet du. Bara ta fram buen. Ja. Yeah. Vi måste snika lite bara. Du är inte sån hunting friend. Nej. Det är ju deer då, men det får bara... Det är gott att få lite kina. Oj. Nej, den egen perk. Ja. Ska jag registrera här att en gas track är lite farlig. Där kommer den. Om bränn. Fan. Jag tar den. Ja, det blev jag för att spara rot. Jag tog den. Ja, en de andra är med nu. Oj. Fy fan, för en brand. Okej, okay, då tar vi en gas trigger. Oh, där. Okej, okay, men det vi skulle göra var ju att ta eld. Åh, går det bränn? Kom hit. Satan. Enough fun. Ja, går det vart då? Ja, där då. Ja. Åh, oh, jag ser den. Vad är snick? Fan! Okej, spring åt den. Oj, det var många. Okej, han dör nu. Nej. Där. Slut i vei. Så de andre sprang vel oppover. Mm. Ja, var det elk? Ja. Den så veldig rar ut. Oj, jag hör en björn. Oj. Let's do this. Wow. Tom. Så var det elk. För det mangler en. Ja. Alex, han, oj, han hopper mye, han. Ja. Altså sånn på in-game. Ja. Han hopper mye opp og ned, har du lagt merke til det? Ja, det gjør du på PUBG også. Ja, gjør det, ja. Her har vi elk, bare ja. Hvilken som helst, egentlig. Mm. Men jeg har i hvert fall skutt på den som springer lengst unna den, jeg husker. Ok. Litt som en longshot. Mm. Åh, gud, hvor de sprenger.
vil vel ikke bli med. Ta litt drugs. Så går raskt av denne. Hva ja, gjorde du det? Ja. Oi, der har vi mission, ja. Shit, faen da. Ja, nå kommer de til... Hvis du tar elg, ta elg, sånn, så skyter jeg de her. Ok. Yes. Du har fått tatt elken. Elkskin. Så vanskelig å treffe. Der. Jeg kommer. Pass på den her, den har larp mer. Ja, bra. Du, se her hvor fort jeg spring. Men litt, jeg har... Tar deg igjen, vet du. Jeg mener du bare... Nei. Jeg plukket opp to arrows her, det ikke noe rundt her. Jeg vet ikke hvor det er. Nå skulle vi i det hele tatt se noe når man ruser. Bare for lyse! Jeg fikk i hvert fall to perks for at det tatt elk. Ok, bra. Da skal jeg kjøpe den der... Eller, anbefaler du Black Market, eller... Eller... Hvor er den som du dobler skinnene? Harvester, den er ganske langt opp. Harvester... Airdrop... Nimble fingers. Faen, hvor er den nå? Finner ikke. Hva er det andre Harvester Challenger, har du? Vent, jeg skal bare finne den perken. Harvest Master, ja, der har vi den. Nei, faen, den koster jo 8, og så har jeg 7. Ja, Black Market og Ghost er også veldig bra. Har den Black Market først, da? Når det gjelder skinn, da, så er det karibou. Mangler en karibou, og den får tre perks. Den vet du hvor det er? Nei. Vet du? Eller? Karibou. Karibou. Kan se på mappet. Jeg ser i Faith sitt område, så kan du se i noen andre sitt område. Mm. Og karibou, det er jo reinsdyr, det er jo det, sant da. Der har vi den. Er det ikke det? Der fant den. Ja. Ta fast travel i nærheten. Kestrels cabin er jo ganske nærme. Kestrels cabin er ganske nærme. Ja. Eller... Elk Jaw Lodge. Ja, kjør på.
Den der gingeren, han var akkurat samme som i filmen. Ja. Veldig lik, altså. Ja. Men det er jo de skuespillere som spiller det. Ja.